Så til Filip Arsenvald, som vi lurte på her om han kunne sette sammen to gode hopp I en konkurranse. Svaret på det får vi nå. 18. plass I Visva I sesongåpningen. Ligger på en 14. her, østerrikeren. Høyde. Ja, ah, det langt. Oi, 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 det et av de lengste åpene vi har hatt I dag. Det må jo være ned mot 145 meter på Arsenvald. Ja, da fikk vi svaret. Ja. Han klarte å sette sammen to opp, han. Det med et smell. 143 meter. Det enormt høyde over kurene. Det handler om at han står og venter fint på at skia kommer opp og tar med seg mye høyde. Han går ikke for hardt etter skia for voldsom høyde. Kommer jo voldsomt ned også da, men ingen problem å stå. Setter jo et nydelig nedslag. Ja, det klarte ikke Petter Preutz på 139 meter, men Arsenvald klarer på 143. Og får 18,5 her fra alle dommerne, og klart I tett. Han 20,5.